Ja, folkens! Så herlig! Altså, det skikkelig deilig å komme ut her. Det fantastiske publikummet som så gire. Altså, det liksom et konsert. Noen publikummer liksom leder seg litt tilbake, ikke sant, og nå skal de nyte. Men her, altså! Fy søren, her var det liksom, det var samspill mellom publikum, scenen. Da blir jeg gira! Og når jeg blir gira, da det litt sånn småfarlig faktisk I rommet, bare advarer. Pass på tinnitusen, folkens. Ja, nei da. Å, herlig! Og dere, se her da! Se på denne gjengen, dere! Jeg synes vi gjør det allerede, applaus! Se noen klokken her! Oi, oi, oi! Oi, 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 så vakker alle sammen! Og så en vakker publikum, og dette jo jazzstand! Det mangfold, det kjærlighet, det livet, det oss, det akkurat her og nå, det det unike øyeblikket som vi skal kjenne på, også I denne del 2. Dere, dette også en spesiell kveld, for det debut. Det altså første gang denne gjengen her samlet sammen under Norsk Jazzorkester. Og ja, jeg synes applaus, jeg synes også det, ja! Ja. Og det bare å glede seg til å nyte denne del 2 av denne herlige internasjonale dagen for jazz. Og da en debut alltid så deilig. Ok, folkens, men nå har du hørt noe om meg, og du sier jeg snakker. Nå skal vi altså få de to gutta krutt. Men jeg må også si at konserten blir jo filmet. Konserten blir filmet. Og det noen som gjør dette mulig, blant annet buffet. Gjennom da å spytte inn noen kroner og film og greier, Norsk Jazzforum og med flere som gjør sånne kvelder som dette her mulig. Slik at vi kan nyte, vi kan smake, vi kan føle, vi kan kjenne, og vi kan være altså I dette herlige nuet. Men nå dere, synes jeg vi skal gi en stor applaus til gutta krutt, nemlig Carl Nilsen og Felix Peikli!
Tusen hjertelig takk. Det var da altså vår versjon inspirert av Duke Ellingtons tilretteleggelse av Per Gynts av Edvard Griegs Per Gynts morgenstemning da. Sånn var det. Og ikke disse folka fantastisk, folkens? Gi dem en ny runde av applaus. Som sagt så dette en veldig utrolig historie, for i 1961, litt før min og Carl sin tid, ja, de fleste faktisk i orkestret, da lanserte Duke Ellington albumet Sweet Thursday, sammen med Ellington og Strayhorn, der hvor de hadde tatt for seg Griegs Per Gynt-suite, og mottagelsen i Norge. Jeg vet ikke om noen av dere har vært der nede og sett på de avisutklippene som ligger der fra Aftenposten. De var ikke helt som man kanskje skulle tenkt at det var ganske lunken, for å si det sånn. Da. Og albumet ble bannlyst i Norge nesten 10 år. Ja, det ganske utrolig. For utrolig fin musikk det var, og som vi har da valgt også, synes det var en fin anledning til å høre på 120-årsjubileet til Duke Ellington. Og det som så utrolig fint at det som Jørgen Foss sa i stad, og at det andre også som ser gleden og nødvendigheten i at vi gjør dette her. Og da snakker jeg selvfølgelig om våre sponsorer som Buffet Crampon, som her i dag og filmer konserten. Gi dem en stor runde med applaus. Vi har også Norsk Jazzforum som med og støtter denne konserten. Og så har vi Playing for the Future. Det hvor Carl Nilsen ambassadør i år, og jeg var i 2010, eller 11, det var 2011, det begynner å bli snart 10 år siden. Det begynner å bli gammel, altså. Ja, men så gir det mens det plass de også. Det som kult med Duke Ellington at han trosset disse grensene som var på sin tid, og det liksom det som ansvaret til kunstnerne, så prøver også å pushe grensen litt, og så til hvor man bruker musikken til å reise spørsmål som, hva hvis? Og det var ikke bare Duke Ellington som gjorde det, og den neste sangen vi skal spille, var det flere andre artister lenge før Duke Ellington som også gjorde det. Det var en saxofonsextett i USA i 1919, som også 100 år siden i år, som het Six Brown Brothers. Og de hadde laget en medley som heter Peter Gynt One Step. Og grunnen til at det het Peter Gynt var fordi de kunne ikke kalle det Per Gynt, på grunn av royalties. I redsel om å bli saksøkt, og da tok de for seg, lagde en medley av alle sangene, og det var også en pianist som het Don Lambert, som tok for seg Grieg, og det samme gjorde Ellington, og den neste sangen vi spiller, så tok alle for seg. Det her Anitras dans. Yeah. Thank you.
Thank you.
Tusen hjertelig takk. Jeg skal få lov til å invitere tilbake Marlene Kjøstvold til scenen for et lite nummer her sammen med oss. Vær så god. Ja da, mine damer og herrer. Nå skal vi og Mr. Peikli synge. Grieg! Altså, gi en ny applaus for deg med Alene, altså. Alle som vittnet dette her har da altså vittnet min sangdebut på scenen, så det også, her I kveld skjer det mange ting, altså. Det ikke bare feiring av International Jazz Day. Det som litt kult at da jeg og Carl kom sammen I fjor høst, og så begynte å fundere på et musikalt prosjekt vi skulle gjøre for denne dagen her, så kom vi veldig tidlig på denne ideen her. Og jeg må bare si det for alle sammen at Carl en av de mest talentfulle og reale og beste fyrene å jobbe sammen med. Og det har vært en fryd og en glede, og det vi har hatt mye moro å gjøre dette her, og nå endelig se at dette her kommer til en musikalsk konklusjon utrolig stort. Så jeg vil gjerne få lov til å takke Carl og utbringe en ny applaus til han gjennom denne prosessen. Og neste sang trenger vel kanskje ikke noen introduksjon, men med det så skal vi spille neste sang. Thank you.
Ja, nå det så slik at vi har dessverre kommet til den stunden hvor vi i ferd med å introdusere den siste offisielle nummeret for I kveld. Og med det så har jeg lyst til å bare få lov til å si at det helt utrolig å se at så mange folk har møtt opp her I kveld for å feire International Jazz Day sammen med oss. Som sikkert Jørgen har greid å formidle at det en dag som handler om å promotere de flotte verdiene jazz står for, som mangfold, ytringsfrihet og kjærlighet, og det at folk kan komme sammen, uansett hvor de kommer fra, og være en del av noe større, og lage noe sammen I kreativitetens navn. Og det synes jeg vi har fått til her I dag med dette orkestret, så gi dem en utrolig stor applaus. Det så utrolig kult. En ny applaus til for Carl Nilsen også. Dirigent Carl Nilsen. Mitt navn Felix Peikli, og her Arabisk dans. Take it away, Håkon. Møte våre fantastiske musikere på klaver Tor Erik Fjellvang på bass Håkon Bjørgo på trommer Magnus Kalnussen Eide på vibrafon Geir Strande Syrist strykere Mari Halvorsen Lotte Hellstrøm Hestad Torvanger, Mathias Jentoft, Andreas Ørn og Sverre Kyvik-Bauge.
på harpe. Altså, det kulo. Og trombone, Sigurd Skogdal. Trompet, Sindre Møllmer, Magnus Bakken på tenorsaksofon. Og Ingrid Ose på fløyte. Han heter Felix Peikli. Jeg Carl Nilsen. Carl Nilsen. Vi norsk jazzorkester. Vær så god. Det sånn at dere har lyst til å høre en til? Ok. Da begynner vi å gi løs på dette uoffisielle repertoaret da, som var kanskje hintet til litt grann litt tidligere. Det de låtene Ellington feilet å komme I sin egen titel, da. Ja. Det sant. Vi har, siste låten vi gjorde, han gjorde ikke Ellington på sin skive, men den låten vi skal spille nå, gjorde han heller ikke, men det låter vi synes var så utrolig fin at de måtte vi ha med. Og noe vi har lært oss at hvis du skal virke moden og mature og grown up, så avslutter du alltid en konsert med en ballade. Og siden vi her I Kulturkirken Jakob, så skal vi nå spille Edvard Griegs Pinsesalme. Tusen hjertelig takk, og takk for at dere kom.
Bjørn Vidar Solli og Marlene, er dere her I salen? Kom opp, kom opp. Join us. Får vi lov til å si en ting til? Som vi sier, eller som vi brukte å si I USA. Thank you so much for coming. You guys make the musicians appear instead of disappear. Så utrolig, tusen hjertelig takk. Og happy International Jazz Day. Tusen takk for oss.